Velkommen til CG TV, Country Gospel TV. Du har gjort en deal med vår Herre, du. Du sier det. Ja. Det har vel du med. Når jeg flyttet til Sverige, så gjorde du deal med vår Herre. For du lovte han at du skulle være snill med meg hele tiden. Ja, det kan man si. Ja. Det var vel ikke riktig så det var dealen du tenkte Nei. På, kanskje? Men jeg lovte jo noe når jeg gifte meg med deg. Ja, ja, men det var jo for at du ikke kunne de svenske ekteskapsløftene. Ja, hva lovte jeg for noe? Du skulle holde med meg i alle ting. Det er jammen ikke lett det altså, når du er norsk. Det er ikke lett. Men jeg får gjøre så godt jeg kan da. Ja, du måtte jo holde hva du lover i alle fall. Ja, ja, men jeg har holdt ut i 10 år. Ja, så kan du holde ut i 10 år. Holdt ut, ja. Kan du bruke den? Holdt ut. Nei, det bare sånn at det står ut med meg det handler om? Nei, I love you. Ja, I love you too. Men du, det du tenkte på, det var jo det her med tilgivelsen, forstås. Mm. Og det er jo så at for at jeg skal få bli tilgitt og forlåten, så måtte jeg tilgi andre. Det er en deal med vår Herre som vi alle måtte gå inn i om vi vil ha forlåtelse. Mm-hmm. Så er det faktisk. Et tag tykte jeg at det var veldig orettvist av Herren å begjære det. Den dealen Gud gjorde med deg, det var tilgivelse, og den har du pratet om nå. Ja, for det er så her at ingen av oss mennesker er en perfekt person. Det hjelper ikke. Vi kan forsøke å gjøre så mye perfekt vi kan i livet, men noe fel gjør vi. Og det er på grunn av det som gjør at Herren har sagt at vi måste få tilgivelse. För att vi ska ha en chans att kunna komma till himlen så måste vi själva ha fått en tillgivelse i vårt liv. Och den tillgivelsen, den gäller när vi själva också tillger andra. Och då tänkte jag så här att det här var ju orättvist. För om du visste här vad den och den har gjort mot mig, då skulle du aldrig begära att jag skulle förlåta. Och det är en naturlig fråga. För man tänker ju så att man kan inte förlåta till exempel. För det kan ju faktiskt vara hemska saker man har varit med om som är jättesvåra att förlåta. Och det är fullt förståeligt, men då har man inte förstått vad förlåtelse är. För förlåtelse det är att man faktiskt har gjort en deal, som du säger Kåre. Och den dealen består i att om jag tillger andra så får jag tillgivelse. Och den tillgivelsen går till så att när jag tillger en annan person, när jag förlåter en annan person, så får den sitt straff av Gud. Och då är det inte orättvist längre, men jag kapar banden till den personen. För annars vet du, om man går med bitterhet mot någon och säger ja, han gjorde det, han gjorde det, han gjorde det, och den gjorde det, och den gjorde det, och den gjorde det. Och det gjorde du också, det gjorde du också. Och så står man där i sin bitterhet och kommer aldrig loss. Den som mår dåligast av din bitterhet, det är du själv, ingen annan. Ja, andra kan må dåligt av att du verkar vara en sån bitter och trist person, men det värsta är det är sure kvinnfolk och sure gitarrer. Ja, det var en sammanlikning, en jämförelse. Men det är därför det är så viktigt att du får tillge och du får förlåta den som har gjort dig ont. Så att du lämnar över det till högsta domstolen, du lämnar över det till Herren, han ska döma. Han är en rättfärdig domare. Du lämnar över dit och så är det upp till den personen som du förlåtit. Om den får förlåtelse av Herren. Det handlar inte om att när du har förlåtit någon så är den automatiskt förlåten av vår Herre. Det är inte så det fungerar. Och det är egentligen inte mer, det är bara det att du kapar det här bandet. Och då kan du se att det finns en rättfärdig Gud som kommer att döma allt. Mm. Så det är inte så att du står där och när du har tillgett. Så blir du fri ifrån den här bördan. Och det är faktiskt jätteviktigt, Kåre, att man får bli fri ifrån. Det hang en man på ett kors. Mm, han heter Jesus. Ja. Då han hang där så tog han alla dina fel. Han tog alla mina fel. Mm. Och när han tog alla mina fel där så begärde han att jag ska kunna tillgi andra. Ja. För att jag skulle bli rättfärdig. I det som han gjorde ferdig for oss på korset. Mm. Så vi skulle få en sjans til å komme inn i en ny verden hvor vi skulle leve evig sammen med vår Herre. Ja. Men hør, når han hang der, så ga han ikke så mye av livet sitt.
Han ga ikke så mye, han ga ikke så mye. Han ga alt. Ja. Alt. Og så sa han til dem som hadde hengt den opp, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør. Og jeg tenker på deg som sitter der akkurat nå. Du klarer ikke å tilgi. Du har hele tiden en unnskyldning for å holde den smerten, holde fast på den dommen du har satt over andre som har skadet deg. Hør nå. Hør nå. Hør etter. Jesus har tatt alle dine feil. Derfor så må vi tilgi. Han sa, forlat dem, de vet ikke hva de gjør. Mm. Og nå vil jeg at du skal be den bønnen. Nå skal du liksom si det til den personen som har skadet deg. Jeg forlater deg, fordi du vet ikke hva du gjorde. Jeg forlater deg, for du vet ikke hva du egentlig gjorde. Du vet ikke hvor stor skade du gjorde. Og så er det gjort. Da er du tilgitt, og du har tilgitt andre. Så er det fullkomment. Så får du legedommen som kommer inn over deg. Som han gjorde med Lena. Som han gjorde med meg. Blir du lege? Det er på noe sett man får liksom som en ny, det blir som en ny start. Helbredelse. Ja. At annars lever man kvar i den här bitterheten. Då blir hela livet förstört. Och varför ska man låta en person som har ödelagt för en förstöra ännu mer? Det är bara dumt. Det är ju bättre att du blir fri från den här bördan. Tänk att bli en glad jente, en glad gutt. Ja. Nu är det länge sedan du har varit det. Mm. Det var liksom om du blir lite glad så må du enten ha en par piller eller en par pilser eller par, en liten strongen. Så blir du liksom glad i noen minutter. Og når morgendagen etterpå kommer, så er du like vonbråten. Og du er like. Du henger med huet som en slips, har vondt i huet, og du er, alle ting er på tvers igjen. Du er like bitter. Vet, det er nesten som om noen skulle kaste dritt på meg, så at jeg blir alldeles, vi sier, kaste dritt her. Og så fikk jeg masse dritt her. Og så skulle jeg gå og klappe. Ja, det her er min dritt. Det er i alle fall min dritt, og denne dritten har jeg vært med om. Det här är dritt och här är skit som har kastats på mig. Ja, se hur mycket skit va? Istället för att säga så här, okej, kan jag bli av med den här skiten? Så att jag får en ny start. Det vore ju bättre om jag bara sa så här, okej, här är skiten. Jag förlåter. Nu tar du över den där skiten. Nu bara ge den till dig, Herre. Och så får du ta över och tack för ditt helande för mig. För det, han vill ju hela det som har blivit brutet i ditt hjärta. Han vill ju hela det, han vill helbreda dig. Mm. Så att du ska kunna få ett nytt liv där du ska liksom kunna få komma ut i full kraft igen. Och där du, det är som en ny start. Mm. Som när du var ung. Du som får mig. En ny start. Lika ung som mig. Ja. När du är lika ung som mig. Ja. Nu ska du be med den som sitter där. Ska du hjälpa en, Lena? Hjälpa en person där. Ja. Då vill jag att du ska be efter mig och så kan Kåre ta och be efter mig också så han hjälper dig. Att ber du bara, jag tror att du tror på någonting. Och om du nu har bestämt dig för Jesus eller om du tror på Gud så var inte rädd för det. För Jesus han är här så att han kan frälsa dig också om du inte är riktigt klar över om du tillhör honom eller inte. Så vi tar det i samma veva här, vi ber en frälsningsbön. Det är ju så att när vi är bittre så har vi heller ingen god kontakt med Gud. Nej, så att vi får be om tillgivelse. Så du bara kopplar ihop med mig nu och så ber vi tillsammans. Ja. Käre far i himlen. Käre far i himlen. Tack för att du sände Jesus. Tack för att du sände Jesus. Tack att han dog på ett kors för mig. Tack för att han döde på korset för mig. För att jag skulle kunna bli fri. För att jag kan bli fri. Fri från alla mina fel. Fri från alla mina fel. Tack för att du förlåter och tillger mig. Tack för att du förlåter och tillger mig. Och just nu så lämnar jag över dem som jag är bitter på till dig. Och nu ger jag över till dig all den bitterheten eller det jag är bitter på till dig. Tack Herre att du hjälper mig att tillge och förlåta. Tack Herre att du hjälper mig att tillge och förlåta. Och jag väljer nu att säga att jag förlåter. Jag väljer nu att tillge. Och si att jag tillger. Och tack Herre att du då
kommer inn med din legende kraft, din kraft til helande. Takk, Herre, fordi du kom med den legende kraften, så jeg blir helet. Amen. Amen. Og da er det en prosess som har startet deg, for du vet at din sjel har blivit skadad, så det kommer kanskje kjennes en del, føles en del, men det har ikke samme makt med deg. Mm. For det finnes noe som heter djevelen, og når vi ikke har tilgivet, når vi ikke har forlåtet, så har han andre rettigheter på oss enn han har når vi har fått forlåtelse, for da står vi sammen med Jesus. Du har altså flyttet deg nærmere Jesus nå når du gjorde det her. Og i Jesus har du et beskydd for din sjel og et helande for din sjel. Så du har en helt ny situasjon. Det er veldig stor skillnad om du er i kjelleren på et hus eller om du er på taket. Du, det har jeg litt erfaring med. Du sier det. Ja. Jeg mener, han har lyft opp deg på et annet plan nå, Jesus. Så at du skal ha en sjans å kunne få retta til ditt liv. Allt det här som har trasslat ihop sig ska få trassla ut sig igen. Mm. Det tar ju tid att trassla till livet. Många år ofta. Ja. Så det går ju inte på en sekund så här. Men att man har börjat och nysta upp det här och få upp de här knutarna och se till att livet börjar fungera igen. Då tar tag i en ting om gången. Du behöver liksom inte vara en hypermänniska här nu och pröva att göra allt på en gång. Utan ta det med ro. Låt din själ få lite frid också. Så att du kan få komma in i den här balansen. För när ditt liv har varit så här i gungning. Så är det klart du måste få en liten chans att få ge dig själv. Ha lite tålmodighet med dig själv. Och så för all det tillge dig själv också. Det är ju jätteviktigt, Kåre. Det ska man inte glömma. Vi ska tillge andra, men vi måste tillge oss själv. Den som kan vara dummast mot dig, det kan vara du själv. För du säger till dig själv, åh, hur kunde jag vara så dum att jag gjorde det och det? Om inte andra säger hur dum du är, så kan du själv tala om för dig själv att du är jättedum. Du skulle aldrig säga så elaka saker som du säger till dig själv, till någon annan. Men du säger det till dig själv. Och det är en glömd bit när det gäller tillgivelsekåre, för det måste vi också ta tag i. Så att vi får den tillgivelsen som gäller oss själva. Och du vet att djävulen han är laglig så att han vill följa lagen. Så när vi gör det som vi kristna kallar det för synd då, när vi gör fel. Och om vi syndar så har djävulen rättigheter som inte han har annars. Så när vi har bett om förlåtelse, tillgivelse och när vi har tagit emot förlåtelse och tillgivelse från Jesus. Och när vi har bett om tillgivelse för att vi själva talar styggt om oss själva. Och vi har rensat oss i lammets blod, i Jesu Kristi blod. Det kallas också för lammets blod. Det är bara bra att veta. Och när han dog, vet du varför han kallas för lammet då, Kåre? Det var ju för att i gamla förbundet då, där Israel och så, före Jesus dog, så offrar man alltså små fina lamm. Ofta så hade man ett sånt offerlamm hemma. Så det var liksom någonting som man skulle gosa med hemma. Så man, när man skulle offra det här, då skulle det kännas i hjärtat. Att när man tog död på det här lilla lammet. För det skulle vara ett offer. Ja. Och därför kallas det då för ett litet offerlamm. Okej. Okay. Ja. Därför man säger att Jesus är offerlammet. Och det blodet som rant, det skulle däcka över de fejler vad man hade gjort. Ja, precis. Ja, det är helt riktigt. Mm. Så att när vi har gjort fel så skyller det här blodet de felen som vi har gjort. Men förutsättningen är att man ber om tillgivelsen. Den kommer inte automatiskt. Många tror att liksom, är jag bara döpt och barndöpt eller sånt och så klarar jag mig ända in till himlen. Nej, du måste tro. Och du måste ta emot tillgivelsen i ditt liv för det felet som du har gjort. Det är väldigt viktigt. Andras fel eller rätt, det har liksom, glöm de andra. Se till att du kommer rätt. Kom tillbaka till Jesus, han som är grunden för den kristna tronen. Kom tillbaka till den Jesus som är sann. Alla kristna gör inte rätt och har inte gjort rätt genom alla tider. Det är också något att be om tillgivelse för. Men jag kan inte ta det generellt. Men det är ju helt sant, Kåre, att kristna faktiskt har varit mycket anti-evangelistiska och driver undan människor ifrån Jesus. Men den sanne Jesus, han vill alltid att människorna ska komma till honom. Kom till mig, alla dere som strever och tungt att bära. Och jag ska ge dere vila.
For Jesus var det naturligt att gå till människorna. Han talar till dem på deras språk. Han prövar att hjälpa dem. Han helar människor. Han var god, 100% god. Så har du råkat träffa på en kristen som inte är 100% god och så tror du att den är Jesus, då så tror du fel. Då måste du komma till den sanna Jesus, han som är 100% god. För det är han. Ja. Jag vet inte, jag hade Jesus cowboyhatt. Jag tror inte det. Jag tror inte det fanns på den tiden. Men han kanske, den kanske tillverkades av någon som fick en inspiration, vem vet. Men Johannes, döparen, det står att han hade en jacka, kamelhår, skinnjacka. Mm. Han hade lärbälte. Mm, ja. Jag är helt säker på att han hade frönser. Så när han stod vid jorden så stod han i väckelse i frönsjacka. Så lite grann har jag sett upp till han. Mm. Och han var förlöparen för Jesus, vet du. Vi har en lång man med i studio idag, Kåre. Ja, men, och så har vi långa sånger. Långa sånger. Ska vi ta en lång sång först? Så det hade varit väldigt bra om vi kunde ta eller en sång. Eller sing along. Nej, det är de sjunger med. Kanske vi har en sång som alla kan sjunga med i, Kåre. De tycker ja. Det är så kul att ha någon känd, härlig, det är ingen som norsk tör, sång kanske. Det är ingen som tör synge gamle Svarten längre eller Fola, ja, var... Fola Blacken. För alla är rädda för att få hästekött i maten. Hästar är ju fina djur, men som ni ser på scenen här också har vi fjärna hästen ifrån kärran för säkerhets skull. Ja, vi vill inte ha någon missuppfattade meninger när programmet är färdigt. Nej, inget hästkött på scenen. Nej. Det är ingen lasagne heller att få här i gården. Nej. Men då ska vi få en sång av Lena Jonsen. Och Kåre Jonsen. Tack. Kärlek, det har vi nu förstått.
Skal vi få inn en mann her? Ja, du sier det, ja. En gjest? Ja. Ja. Og han skal få lov å komme inn. Han er lang. Ja, ja, ja. Tusen takk for korte Lena, da. Til sier du at jeg er kort. Nei, nei, nei. Nei. Du vet at det betyder olika på svensk og norsk. Ja, det var, jeg vet, jeg tar ikke sjansen om igjen. Nei. Takk skal du ha så langt, da. Ja. Då ska vi ha in Lars Martre här. Ja. Varsågod Lars. Ja, vi är ju så heldige att vi har med oss en gäst, vet du. Och Lars Martre, det var han som blev önskad välkommen alene här. Välkommen Lars. Tusen tack. Du har ju, jag vet att du har fartat över halva världen eller hela snart, eller? Jag har varit i 35 olika land. I 35 olika land? Ja. Og da har du sett mange kulturer. Absolutt. Absolutt. Du er også personlig kristen. Ja, det er jeg. Ja. Det er jeg veldig glad for. Det er du glad for? Ja, det betyr alt for meg. Hva tenker du liksom når du kommer utenlands og du ser at det er så mange avguder, men det er vel kanskje i Norge også? Ja, du har vel avguder i hvert enkelt land. Men forskjellig ettersom hvilket land du er i. Det er klart det er forskjellige kulturer i forskjellige land. For eksempel Kanada har jo veldig mye indianere, men de kaller dem ikke indianere der, de kaller det First Nation. Oh. Og det er liksom et helt annet opplegg i forhold til det. De har vel noe de tilber dem også, men det blir på et helt annet måte enn det du og jeg. Jeg var jo besøkte noen som hadde... Er det Kanada, eller? Ja, det er Kanada. Det ligger helt på vestkysten av Kanada. Utenfor... Vancouver, som ligger på landet, der hvor de hadde OL sist. Det ligger en svær øy utenfor der, som er, det tar vel en cirka 10-12 timer å kjøre fra sør til nord. Du kan prate til dem som sitter der. Ja, og det bor cirka 1 million mennesker på den øya. Oi. Vancouver Island heter den øya. Mm-hmm. Det er jo mange indianere som har blitt kristne. Ja, veldig mange som har blitt kristne, ja. Det har vært en vekkelse der. Blant annet han, Roger Ferger, var med på det. Ok. Mm. Hvordan ble du en kristen? Ja, det er et langt lærhet det i for seg. Ja, ja, det var dumt å spørre. Nei, men altså, jeg var jo selvfølgelig kalt, men jeg skjønte vel ikke det i begynnelsen, at det var deg som et kall, at Gud kalte på meg. Men, hva vil du si at Gud kaller på deg? Altså, jeg har hørt det mange ganger, men er det liksom som at man kjenner at det er noe som drar igjen mot altså, kristne ting, liksom, eller mot å tro på noe? Ja, så det var tydelig at det var et eller annet... Jeg visste ikke at det da var Gud, men jeg visste da at det var et eller annet i livet mitt, som det var noe som dro i meg, som ville ha meg til å forstå og se noe som jeg ikke hadde sett og forstå selv. Mm-hmm. Og langs av kort... Kona mi var fra Lofoten, og de hadde en familie, og de hadde blant annet 3 barn. Og det siste, nei, 4 hadde de. De hadde 3 gutter og 1 jente. Og den ærlige lille jenta henne fikk kreft. Og de gjorde hva de kunne og ba og hadde salveduker og alt mulig, men en lang sak kort, hun døde. Og Gud gjorde det sånn at jeg var der i det hun døde. Og det, jeg er veldig glad i barn og mennesker. Så det ble en mektig opplevelse for meg, og etter det så skjønte jeg det at det fantes en Gud som både kan gi liv og ta liv.
dessverre, så gjør han det noen ganger. Og ikke lenge etterpå så bestemte jeg meg for å bli frelst. Og det var under den tiden hvor full gospel businessmen var veldig skudde. Mm. Jeg husker det var Sigvart Wallenberg som talte den dagen jeg ble frelst. Sigvart Wallenberg, han var jo mye i Skien. Ja. På samme tidsrom som på 80-tallet. Ja. 70-80-tallet. Ja. Mm. Ja. Men du... Og så har du liksom vokst deg inn i det med evangeliet da, eller? Det er klart at det å avkle seg og ikle seg Kristus, det er en prosess som, mm. som går og tar lang tid. Det er kanskje for noen går det raskere, men jeg har litt av tid. Å bli kjent med Gud, og for jeg var jo over 30 når jeg tok imot Jesus, mm. så det er klart det var mye å kle av for å ikle Kristus. Mm. Og det er klart, det har jeg fått, jeg holder på å si, du kan kalle det ærefulle oppdrag, men likevel så koster det på kjøttet, så det er ikke alltid så veldig behagelig. Men utfallet av det, og hva det gir deg, det er en helt annen. Du får et liv etter hvert hvor du får en fred som overgår all forstand. Og Gud vil lede deg fra seier til seier, men den seieren er ikke alltid den seieren det du tror skulle være en seier. Du kan, etter dine erfaringer og verdens reis som du er, så må du fortelle litt om hva du har opplevd når du har vært ute. Ja, det er så mange ting. Jeg må si jeg har vært i mange menigheter i forskjellige land for å sette det. Blant annet for eksempel i Meksiko, hvor det var nede i Ensenada. Og jeg husker det var sommeren. Det var vel langt over 30 grader. Og en luftfuktighet som var langt over 90 i hvert fall. Og det var vel sikkert 100-150 stykker inne i lokalet. Det var bare trebenker og greier. Ja, det var ubehagelig der, synes jeg, egentlig, men en hellig ånd var der. Og det var masse folk med frelse. Jeg tror de holdt på i 5-6 timer. Ja. Det skjedde. Altså, jeg må si, de spansktalene har en veldig stor glede når de synger. Mm. Når Gud får tak i hjertet på sånne, ja, så svinger det, altså, det skal jeg love deg. Det her er i taket og tenner i tapeten. Ja, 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 det er virkelig herlig, altså. Virkelig herlig. Ja. Og jeg hadde med meg da, jeg hjalp noen i det opplegget da, med noen som var i San Diego. San Diego ligger ved grensa til Mexico. Og denne byen ligger ca. 1,5 time fra Tijuana, ned til Ensenada. Og disse i San Diego hadde akkurat da, hadde tro for et prosjekt hvor de skulle ha Jesus video. Det er den filmen som Writers Brothers, ja, Wright Brothers er lagd vel, er ikke det? Mm. Jeg tror det. Som er gospel, altså hele evangeliet fra Lukas. Og det er vel den filmen, som jeg har sett mest, og dubba på flest språk. Ok. Jeg tror det er, jeg har ikke tallet, men det er veldig, veldig mange, og den hadde med meg med, dubba på meksikansk. Mm. Den delte vi ut i tillegg. Har du vært i Russland? Ja. Hvordan liksom opplever du liksom i forhold til det? Det er som å snu klokka tilbake flere hundre år. What? Ja, altså det som er her i Norge og i Sverige, vi er ikke klare over hvor godt vi har det. Vi er ikke det. Vi ser det som en selvfølge, men det er alldeles ingen selvfølge. Jeg har sagt til folk jeg kjenner at ta med deg barna dine, de som er skikkelig bortsett, ta dem med til Russland en tur. Så får de se og forstå det at vi lever i en helt annen verden i forhold til det. Det er en liten, liten minoritet som styrer en stor majoritet, og de styrer dem med jernhånd. Mm. Ja, det var, jeg opplevde i 95 så var jeg i Russland. Oh, ja. Sammen med Svein, tvillingbroren min, og Ragnar, broren min. Og vi skulle over gata, og da måtte du springe fort, altså. Ellers så kjørte du deg rett ned. Ja, ja. Ja. Det var ikke noen som stoppet i fotgjengerfeltet der. For fotgjengere, det var bare å springe. Og inne på restaurantene når vi skulle ete, så sto de jo med kopister. Og, ja, vi gjør det. Vi gjør det. Den gangen? Ja, vi gjør det enda det. Altså, hvis, okay. hvis du kommer til flyplassen, hvis du kommer fra Norge for eksempel, og kommer til den internasjonale flyplassen utenfor Moskva, så ser du der en svær militæravdeling som er nær der. Men,
Men vi sto jo der borte i 95 på en stor markedsplass, oppå en konteiner. Og vi fikk lov til å synge for 50 000 mennesker. Max Solbrekken var med, og Jan Hanvold var med, og Ragnar, bror min, det var han som arrangerte det. Så det var knall, det var knallstart, og tvillingbror min Svein var med, så vi hadde det kult. Og jeg tror faktisk vi kom hjem med et bjørneskinn den gangen. Ja. Det var jo så populært med brunbjørn der borte. Det er mye brunbjørn. Så de hang jo skinn overalt på markedsplassen. Ja. Nei, men over til deg som person da. Ja. Mirakel. Ja. De er så mange at jeg kan ikke telle dem. Hva Gud har gjort med meg i livet mitt, det er... Jeg skjønner jo veldig tydelig da at han elsker meg veldig høyt. Ellers skulle jeg vært ferdig for lenge siden, jeg skulle vært død for lenge siden. Men Gud har hatt en annen plan. Ja. Derfor så har jeg ikke mistet livet, fortsatt lever. Og lever i beste velgående. Hva er det som du liksom... Om du tenker tilbake nå, det mirakelet som... Jeg vet at du har knekt nakken en gang. Ja. Du har ligget i 2 måneder i strekk med 2 skruer inn i skallen. Ja. Med 30 kilo for å henge det huet på plass i 2 måneder. Ja. Du kunne ikke røre kroppen din. Nei, det var et psykisk kjør det som var veldig tøft. Og jeg ble jo mer og mer lam i venstre sida etter hvert som tiden gikk. Jeg hoppet på ski og brakk beinet, så jeg lå i strekk. I 2,5 måneder på ryggen, jeg også. Men det å sette huet fast. Ja. Jeg husker som det var i dag. Jeg våkna etter at jeg hadde vært bevisstløs i nesten 9 dager. Og så etter en par dager dro de meg opp på operasjonssalen. Og så kom det en kar med en drill. Så spurte jeg om han skulle med drillen. Jeg skal bore i huet ditt, vel? Så. Vel, sa jeg. Det er vel ikke noe vel, det vel? Og så pentlet den på noe på hver side her av tidningene mine. Og så, du kan jo tenke deg hvordan du hørte dette her inne her. Og så skrudde de i bolter. Så det er skikkelig bolter. Skrudde de der, så jeg har blitt litt tullet etter det da, men det rant jo ut litt til han. Ikke sant? Og så skrudde de på en sånn bøyle over der. Og så hang det på lodd til sammen 30 kilo, som da skulle dra liksom dette her på plass igjen da, etter at jeg brakk nok den bilen ikke. Og der, det var... Nesten 3 måneder, jeg lover. Før du fortsetter med den. Vi skal ha en sang, og den skal jeg synge nå. Og du skal få høre hvem det er etterpå. Du sitter der ensom, og du kjenner deg som et null. Dine drømmer og planer har alt. Längsen efter frihet och det och viset och känna att du är rena med. Ta fram drömmen din och tro att den är din. Ta fram drömmen din och gör något med den. Då vill drömmen ta tag i dig och bli en virkelighet. Drömmen vill bli en virkelighet. Du ser att andra lyckas och du känner dig trist och lej. För innerst inne du tänker att det skulle varit mig. Du är icke glömd, Herren tänker på dig. Och idag vill han hjälpa dig. Gör noe med den. Ta fram drömmen din och gör noe med den. Da vill drömmen ta tag i dig och bli en virklighet. Ja, drömmen vill bli en virklighet. Jesus säger detta ord, du får en öppen dörr. Stänger, så reis deg opp og gå.
Takk for sangen, Jonsen. Det var godt. Du lå altså. De tok en drill, borra inn i hupåra på hver side, satte i en bolt på hver side. Fortelle, vi begynte på den der. Ja, det er klart at det... Du hadde brekt nakken. Jeg har brekt nakken. Var det bilulykke? Ja, bilulykke. Jeg somnet bak rattet. Og kjørte en Falcon LT, og den knuste jeg fullstendig mot et tre. Og jeg husker situasjonen helt til jeg svimte av, men jeg våkna da etter ca. 9 dager, så våkna jeg på sykehuset. Og da, jeg visste ikke om at det var hva som hadde skjedd, jeg skjønte ikke noe, for at jeg hadde jo vært bevisstløs. Men etter hvert så skjønte jeg hva som hadde skjedd, jeg fikk beskjed om det, og så ble det som sagt dratt opp på den der operasjonssalen, og boret høl i hodet ditt, og skrudde i de skruene, og så ble det lagt i strekk på senga. Og du kan tenke deg selv... Du lå bakover sånn, ja. Og så med snorer bakover. Ja, det var en bøy, og så det var bøylig. To skruer her, men med en sånn stålbøyle over. Og så i den stålbøylen hadde de da hengt 30. Lodd, som var ca. 30 kilo. Jeg vet ikke om de gjør det sånn i dag, men de gjorde det da, i hvert fall. Dette her var 9. oktober 1993. Og det skjedde en ulykke. Men du mistet følelighet etter hvert? Ja, så jeg mener etter hvert så jeg begynte å gå på psyken løs. Jeg sa til legen at jeg er nødt til å få vite noe jeg kan forholde meg til. Enten det blir å sitte i rullestol resten av livet, eller at dere kan gjøre noe. Og da sa han, vi vet ikke om vi kan gjøre noe, Lars. Og etter en stund så bestemte de om de skulle sende meg inn til Rikshospitalet, eller Risikohospitalet som de kaller det. Og så skulle de ta en sjekk på det der. Og da lå jeg der inne. Du hadde et, du kaller det englebesøk. Ja, ja, jeg hadde et englebesøk. Det var en engel som kom til deg, og så, ja. Så du engel? Nei, jeg så nok ikke engelen, men altså, jeg husker det at det var før jeg ble flyttet inn til Rikshospitalet. At jeg var like etter at man hadde borret, og jeg var ikke noe særlig test. Jeg var ikke veldig bra form. Nei. Og så husker jeg at Frelsesarmen kom, jeg lå på Bærum sykehus, og Frelsesarmen kom og skulle synge. Og så var det en veldig god kamerat med, som heter Gunnar Gulliksen, han kom. Og så hadde de dratt senga mi ut på gangen for at jeg skulle høre. Og der forsvant jeg, mens jeg var der. Du altså gikk, du holdt egentlig på å dø der. Ja, jeg tror vel det var noe sånt som måtte ha skjedd etterpå, for det var liksom akkurat som du forlot kroppen din. Du kunne nesten se kroppen din. Du må forklare ordentlig for seg. Altså, det er akkurat nesten som du ligger i en seng, ikke sant? Og så er det noe som blir borte, og så ser du liksom at du blir løftet over senga. Og tid og rom, det blir liksom, det er vanskelig å si, men du skjønner at her er noe som skjer, og det skjer fort. Men og du liksom, ser din egen kropp ligger der? Ja, etterpå når jeg reiste, ja. Så jeg det. Men så er det liksom borte, da er jeg et eller annet sted, i et eller annet tidsrom, på vei et eller annet sted. Og så landet jeg da etter et tidsrom på en strand, hvor det var grønt gress. Jeg husker det grønne gresset, det var
som du hadde diamanter på topp av hver enkelt gressstrå. Og det var så flott, og da merket jeg at jeg har ikke noen ord som kan dekke et sånt, hva jeg opplevde. Det finnes ikke ord, det er ikke noen norske ord i hvert fall. Det er ikke hva jeg skulle bruke som skulle kunne dekke og forklare hvor det var. Det lukta fred, det lukta velsignelse, det lukta fullstendig perfekt opplegg. Altså. Og så var det da en elv utenfor. Og på andre siden så jeg en masse hvite, herlige folk. Jeg så det, jeg visste ikke hvem det var, for det var et tydelig stykke unna. Men når jeg kom dit, så var det ikke lenge etterpå så kom Herren. Så sa jeg at sånn, du skal sende deg tilbake igjen, du skal hjem igjen. Jeg har mer å bruke deg til. Ja, men jeg sa, jeg vil ikke hjem. Jeg vil være her. Mm. Nei, jeg skal bruke deg, og da må jeg sende deg tilbake. Ellers får jeg ikke bruke deg der nede. Så du kom tilbake igjen, og altså, det her det var vel et varsel for deg, ja. At det finnes en evighet. Amen. Og en evig pinne. Og en evig pinne. Ja. Så det bestemmer vi selv, hvor vi vil hen. Ja, men hvordan kan vi bestemme det selv? Altså, her sitter det folk her ute. De er ved sine fulle fem, de har ikke blitt borret i huet engang. Nei. men enda så sier du, det finnes et helvete altså. Ja. Det er klart, i hele verden viser seg det at du har en positiv og en negativ. Og det er klart, det er slik verden fungerer, for du har en positiv og en negativ. Like fullt, så, ja, hva skal du med helvete hvis du ikke har himmelen, eller hva skal du med himmelen hvis du ikke har helvete? Og det er klart at det er ikke noe automatikk å komme til himmelen. Det er ikke det. Og det er klart du er nødt til å investere der. Det er ikke noe særlig møll som spiser opp det du investerer heller. Så du må investere der hvis du skal ha noe der. Hvis ikke, så er det ikke noe å hente. Og inngangsporten og nøkkelen din der, det er frelsen i Herren. Billetten er mannen. Ja, det er mannen på korset. Mannen på korset. Han er billetten. Han er den midterste mannen på korset. Amen. Han er ikke en av røverne, han er den som ga sitt liv for deg og meg. Ja. Men han elsker hver enkelt av oss så høyt, at hvis du skjønte hvor mye han elsket deg, da hadde du løpt til han med en gang hvis du ikke er frelst. Vi skal ta en ny sang nå, og så skal vi nærme oss deg litt på en litt annen måte. Lars skal be for deg også. Men hva er det som plager deg? Nå har jeg en mann her som har reist i mange land, og han sier at det er de samme plagene som går igjen overalt. Mm. Det finnes ikke noe forskjell. Men nå tar vi sammen. Cowboyhatt for å tirre religiøse som før. Noen sier at jeg blitt pagan, og det er faktisk sant. For Herren har tatt min sperre bort, så jeg har blitt verre enn før. Jeg hyler og roper at Gud er god, og at alle må komme til ham. Prøv ikke grann høsten det gitt, og problemet som ikke går glitt. Nå er en ny tid for deg, min venn, for allting vi kan bli venn. For Jesus, Jesus, Jesus befrier din sjel. Jeg har kjøpt meg en ny cowboyhatt, ja! For din religiøse som før. Så vil jeg
og gled deg for han kan komme. Mener uten kobberhatt, han elsker deg og meg. Kom til han, han er det beste for deg. Kom til han, han er det beste for deg. Kom til han, han er det beste for deg. Lars, når du har reist over hele verden i, hvor mange land var det du sa? 35. 35 ulike land. Da har du kommet litt lenger enn Danmark. Ja, det blir litt lenger. Ja. Litt lenger. Da er, men problemen i verden, hva er det liksom rundt forbi? Er folk, er mennesker mennesker over hele kloden? Altså, de er skapt i hans bilde, alle sammen. Mm. Alle sammen er skapt i hans bilde. Så det er klart at alle har, er vi like i og for seg, selv om det er så ulike som to dropper vann i tillegg. Fordi at hvis du sammenligner et menneske, ta et tre. Ta et grantre, for eksempel. Da kan du tenke deg mange barnåler det finnes på et grantre. Du finner ikke én barnål som er lik. Så selv om vi har fått alle den samme muligheten til frelse i Kristus, så er vi ulike, men Gud vil behandle oss som vi er, fordi han kjenner til at du er original, at vi er originaler. Hmm. Hva sliter menneskene med? Det er klart, det å finne deg selv, for å finne deg selv, så må du, der, de sier det er å falle sammen, at du kan komme sammen. Holder ikke å synge med Finn Kalvik? Jeg prøver å finne meg selv. Nei, det holder ikke. Det er, og hvis ikke. Du må se til frukten på treet ditt. Mm. Og hvis det ikke er noe frukt, så er, ikke noe, er treet dødt heller. Og vi må se hva vi gjør. Jeg mener, du kan ikke så gullrøtter og høste poteter. Det går ikke. Så jeg mener, når du blir født, så er det som du blir født på ny. Det begynner et helt ny stadig en fase i livet ditt. Er det sånn at vi er ånd, sjel og kropp? Amen. Det er vi. Hadde du vært svensk, så hadde du sagt amen, amen. Ja, ja. Ja vel. Ok. Ja. Men du er norsk. Og har bodd veldig mye i Amerika rundt forbi. Men altså, om du er ånd. Ja. For altså, du er jo så stor, jeg mener, jeg er mye mindre, men du kan ikke krabbe inn i mora di på nytt og bli nei, født en gang til. Nei, jeg kan ikke det. Hæ? Jeg kan ikke det. Det går ikke? Nei. Ja, det er vi enige om, ja. Og det kan ikke du heller som sitter der. Nei. Men det indre mennesket, vår ånd. Mm. Du er først og fremst en åndelig skapning. Ja. Og nå er det populært med engler og spøkelse. Ja da. Og vi kan flytte ånder i hoteller og andre hus og folk som går igjen og alt det her. Nå vet vi det at det mennesket er åndelige skapninger som er ute og går. Etter vi dør, så, men de kristne de blir forflyttet. Ja, de blir det. Til paradis? Ja, det er paradis. Det er samme som paradis på Adam og Eva, bare enda flottere. Og du kan tenke deg, han har vært der nå i 2000 år. Ja. Så jeg mener, å gjøre i stand det, ja. Så det er klart at det kan ikke bli noe dårlig greier det. Det står at det er både gater av gull og hele greiene, så ja. Det må være litt av et sted. Jeg har sett litt av det, men det er bare en støv i forhold til alt det er. Men du blir født på ny. Amen. Du blir født på ny. Det er din åndelig skapning som blir født på ny. Ja, en åndelig fødsel ja. Skjer. Mm. Så da slipper jeg inn i mora mi på nytt igjen. Ja, det kan bli tungvint. Si nei, men det er klart at du blir født på ny, og du kjenner det etterpå. Hvis du har vært igjennom dette her, så kjenner du selv det at det her er skjedd et eller annet i livet mitt. For du blir ikke den samme som du var før. Og særlig hvis du da bruker tid sammen med Herren, sånn at du kan avkle deg og ikle deg, så merker du etter hvert at du blir en annen type. Og en ting til. Når du lever med Herren, så får du en fred. Hvis du lever med Herren, som overgår enhver forstand. Og bare for å vise deg hva jeg mener med den freden, hvis du tar den sterkeste virvelstormen, det er vel gruppe 5, tror jeg, i statene,
løfter hus og biler som det bare fjærer. Er det tornado? Tornado, ja. Mm-hmm. Inni senteret av den tornadoen så er det så vindstille at du kan legge ned et lite frimerke, det flytter seg ikke. Sånn er det å være i Herren når det stormer omkring deg. Oi. Ja, det er vel alle vil ønske at vi kom inn i midten så vi slapp av denne stormen. Ja, de blir løftet opp og drept. Men da får vi... Hva må de gjøre for å bli født på ny, da? Du må ta imot Kristus. Ta imot Jesus? Ja. Altså, det virker veldig lettvint, og mange synes at det høres for lettvint ut. Men du vil oppdage etter hvert som du gjør det, at det er en prosess som foregår. Du blir født på ny, men det er som når du ble født, så glemte ikke moren din deg på klinikken. Etter du kom hjem, så fikk du... Pupp, og så ble det litt av hvert, etter hvert som du vokste. Og sånn er det åndelige livet også. Med fellesskap med Herren, så vokser du i Herren. Du avtar, og han tiltar. Ok. Vi får tro at Bibelen er sann, og da står det at alle som tok imot Jesus, ja, ga Gud rett til å bli hans barn. Amen. Alle som tror på hans barn. Amen. Jeg bare undrer om vi skal be en bønn med dem igjen. Ja, det synes jeg skal gjøre. Og da kan du be først, så skal jeg be etterpå. Ja. Herre, jeg priser deg, Herre. Ja, jeg priser deg, Herre. Og jeg takker deg, Herre. Og jeg takker deg, Herre. Takker for den muligheten i dag, Herre. Takk for den muligheten i dag. Til å kunne få dele deg. Og få dele deg. Med alle disse menneskene som ser. Med alle disse menneskene som ser. Herre, du har skapt et hver av dem. Du har skapt en hver en av dem. Og du vet hvilket behov hver enkelt av dem har. Du vet hvilket behov hver enkelt av dem har. Enten det er frelse. Eller det er helse. Helse. Eller fornyelse. Eller hva det er. Herre, du kjenner dem mer enn dem selv, Herre. Herre, du kjenner dem mer enn dem selv. Herre, jeg ber at du går til hver enkelt. Og at du møter hver enkelt. Etter hvert enkelt menneskes behov. Takk, Herre. Jeg vet at når vi har bedt, Herre. Herre, jeg vet når vi har bedt. Så svarer du, Herre. Jeg takker deg på forhånd, Herre, at det blir en masse mennesker frelst. Ja. Takker deg på forhånd at mange tar imot nå. Ja, og mange blir satt fri. Og mange får igjen gleden i Herren. Du vet, gleden i Herren, det er det største vi har. Gleden i Herren, det er det største vi har. Amen. Og det er den vi skal komme tilbake til. Ja. Veldig bra. Vi tror på deg. Vet du hva? Gud, jeg tror på deg. For han har skapt deg. Amen. Derfor, gi oss et signal. Send oss, gi oss en telefon. Hallo. Eller gi oss en e-mail. Eller kom inn på Facebook. Ja. På Kobayen, tvillingen Jonsen, Kåre.